Et bygg som Sandnes kulturhus, det kreves da kompetanse for å fasadevaske. Her bør en ikke gå på med for høyt trykk og ødelegge fuger og andre ting som fort kan ødelegges med høyt trykk. Vi har valgt å bruke softwash-metoden. Vi bruker bitte litt høyere trykk på plasset, så det er mye måseforekomst for å bruke en roterende dyse for å løsne dette og få det skånsomt av. Softwash, det er faktisk metoden for å kunne vaske denne typen fasader.